Hallo, hallo, det er Nordixio, og velkommen til en ny giveaway, folkens. I dag skal jeg dele ut mikrofoner, så hvis du har planer om å begynne med musikk og synging, eller podcasting, YouTube, whatever, så har jeg mikrofonene til deg. Men før vi setter i gang giveawayen, så vil jeg si fra om en liten ting, og det er det at jeg har vært vekk fra kanalen i en god periode nå, faktisk, og jeg beklager det, men jeg har mine gode grunner til det. Det kom en ganske overraskende situasjon i familien når det gjelder helse, og det har ikke vært så gøy, for å si det sånn. Jeg vil ikke si hvem og hva det gjelder, jeg vil bare si det at det handler om helse, og jeg har ikke lyst til å snakke om det, så ikke spør spørsmål i kommentarene. Jeg kommer ikke til å si noe om det uansett. Men poenget, grunnen for jeg nevner det, er bare det at jeg vil forklare hvorfor jeg forsvant, og jeg prøvde å komme tilbake i jobb igjen og sånne ting, men med de tankene i bakhodet så fungerte det bare ikke, så jeg måtte ta meg en sommerferie, rett og slett. Jeg måtte ta meg litt ferie og bare få samle tankene mine og være litt for meg selv, rett og slett være litt for meg selv. Men jeg er tilbake igjen. Det blir ikke helt normal uke, sånn som det pleier å være med Sims og Modexio og sånne ting. Det blir litt mer tilfeldige videoer denne uka her, for jeg må liksom komme litt frem på igjen. Pluss at jeg jobber med Addictions Minecraft... Vi prøver å henge om til. Pluss jeg sitter og jobber med Addictions Minecraft-eventyr, som skal ut nå ganske snart. Og så holder vi på med Feed the Beast-serien til meg, Trine, Svein og Daniel, som skal ut. Og så holder jeg på med nyinnspilling av Tom Thorncraft sesong 2, for folk ville ha sesong 2 av Thorncraft, og det er jeg så glad for. Så det er det jeg sitter og jobber med nå, så vi skal sagt med sikkert komme inn på sporet igjen. Ok, da er det giveaway, folkens. Jeg skal dele ut tre stykker av deg her. Tre stykker skal jeg dele ut av deg her. Dette her er en Blue Yeti-mikrofon, som er en... Jeg skulle til å si en podcast-mikrofon, men det er faktisk ikke en podcast-mikrofon. Det er en podcast-mikrofon også, men det er også så mye mer enn det. Du kan bruke mikrofonen til alt ifra å synge, eller spille inn gitaren din, eller altså instrumenter og sånn, eller du kan bruke den til intervjuer, og så videre, og så videre. Den er veldig solid mikrofon, ikke minst, den er veldig tung, han er lagt med en sånn fot på bånd, så du kan se, sånn at han står på pulten. Han er veldig tung, og på grunn av det så velter han ikke, og sånne ting. Absolutt en mikrofon jeg anbefaler, jeg bruker han selv her nå, til vloggingen min nå, og jeg er stor fornøyd med han, jeg er stor fornøyd med hvordan det her fungerer. Det som er så kult med han, er at det er fire forskjellige modes på denne her. Du har stereo, som rett og slett vil si at altså det er en knapp på mikrofonen som du kan vri på, og du kan sette den til for eksempel stereo, som da selvfølgelig betyr at den tar opp lyd fra begge ender, altså høyre og venstre. Ja, jeg måtte bare sjekke at jeg ikke sa feil nå, for da hadde jeg jo kommet litt dumt frem. The left hand now knows what the right hand is doing. Og denne neste moden er cardioid. Cardioid mode vil si den moden som jeg bruker nå. Det betyr at mikrofonen tar bare opp lyd frempå. Så er det perfekt til podcasting, sånn som nå for eksempel. Og så har du en mode som heter omnidirectional. Omnidirectional vil si at han tar opp lyd fra alle kanter. Fra fronten, han tar en lyd bak, han tar en fra høyre, og han tar en fra venstre. Og på grunn av det så kan du da bruke han til for eksempel et intervju. Hvis dere sitter en gjeng rundt bordet og du skal intervjue alle, for eksempel, så kan du bruke omnidirectional. Den siste moden er bidirectional, som betyr at han tar opp lyd foran, og han tar opp lyd bak. Så hvis du intervjuer en person, så er det den perfekte måten å ta opp det intervjuet på. Og det som er så fint med nå, det er det at du har volumkontrollen bakpå han, altså gain-kontroll, så du kan skru opp gain for å få høyere mikrofonlyd i det du sitter og tar opp. Veldig hendig. Dra en mute-knapp. Så det er litt fint at det er en sånn mute-funksjon, at du kan bruke den imens du sitter og tar opp og sånn, det er veldig stilig. Og så har du også en volumkontroll foran. Volumkontrollen er faktisk sånn at du kan koble headsetet i mikrofonen. Det er genialt, sånn at du har volum på headsetet ditt på selve mikrofonen. Veldig stilig. Så absolutt en mikrofon jeg anbefaler. Jeg skal dele ut tre stykk av deg, sponset av Blue selv. Tusen takk for sponsingen, Blue. Og for å bli med i trekninger, så går du på addictio.no, så er det nå kommet opp en knapp der som heter giveaway. Du trykker deg inn der, og så kan du da melde deg på og bli med i trekninger av en av de tre Blue Yeti-mikrofonene jeg skal ha. Jeg fikk fire, men jeg skal ha den ene selv, har jeg funnet ut.
Så hvis du har lyst til å bli med i trekningen, gå på adexio.no. Åh, der er så varmt, folkens. Der er alt for varmt. Jeg er sikker på at sola, den er rett ut forbi vinduet. Hun står inntil vinduet og glor på meg. Det er så varmt, jeg dør. Så jeg bare avslutter den vloggen her nå, før jeg kreperer. Og så, hvis du vil ha flere giveaways, så må du trykke like. Det er veldig viktig å trykke like, for da vet jeg at folk liker det jeg lager, og vil ha mer giveaways og sånne ting. Og så ses vi neste episode. Ta-tam!